Vi kan vel iblant fristes til å spørre oss selv om menneskene blir lykkeligere ved alle de store tekniske framskrittene. Til det er å si at vi i alle fall ikke blir lykkeligere om vi stenger oss ute fra verden og lar være å ta i bruk det nye som kommer. Men vi må passe oss så vi ikke blir slaver av teknikken. Vi må bruke den slik at den kan tjene menneskene. Når det gjelder radio og fjernsyn, vil det si at vi må lære oss å stenge av når det er programmer som ikke interesserer oss.